Deze kan er ook nog. Marken, knusen, knus! Ja, den har ødelagt for deg, dette er bommet på pitt. Du må se på noe, faen det her. Ja, det er jævlig. Nei, jeg vil jo ikke på. Vet du det? Ja, man kan se hva jeg har knyttet her, og smerter jeg bakken, det går ikke. Når du får den smerter, det er bom. Hvor mye ble det? 2-1-1. Ja. Eller ni, eller ni, eller ni. Eller ned, altså. Nei, det er min boll, det var ikke sant. Har jeg ikke tapt de smashene her ute, ikke? Jeg kjenner klare seg i hodet. Kan du få inn? Ja, ja.